på toppen. Men ut mot sjøen så har man leiligheter, og man har kaféer og restauranter. Man har næring i første etasje. Og bak så er det småskala boliger. Disse boligene, etter min mening, kanskje er litt for småskala. Men det er i hvert fall en veldig trivelig, hyggelig sted. Og de store bygningene, de er med på å skape en bedre mikroklima. For det blåser en del der. Så at man får den her kontrasten. Og igjen så har den der strandpromenade blitt et så stor suksess at kommunen har fått mange klager fra folk som har kjøpt leilighetene og sagt kan ikke dere få disse menneskene til å gå hjem, for vi får ikke fred og ro her, vi har betalt masse for våre leiligheter, og så er det bare party og samba utenfor dørene, og det har kommunen bare bedt i pent og bare lukket døren. Og langs den sjøkanten så finnes det mulighetene for å være sammen med andre mennesker, men det også finnes en del veldig spennende punkter hvor man kan også være alene. Det er flott stupetårn, den er egentlig ikke ment som en stupetårn, men de klatrer opp på kanten der og stuper ut av det. Allikevel, jeg fikk dessverre ikke tatt bilder av det når det holdt på, men det var på en måte litt rart at man la opp forhold til dette, og så ikke helt. Og så må jeg være litt inn på dette med det sosiale nettverk, og hva er det vi ønsker å få til? Petter, du nevnte at du er en av de få som er igjen med kjernefamilien, og vi ser en utvikling i Norge, og at veldig mange bor alene. Og dette fører til at ensomheten er Norges største folkesykdom. Det vet vi. Vi leser om det stadig vekk. Og den andel, den er høyest blant unge mennesker, 18-29-åringer og folk over 70. Og så har det aldri tidlig hatt så mange muligheter å komme i kontakt med hverandre. Vi har Facebook, og vi har mange andre sosiale kanaler for å treffes. Og vi har aldri hatt så mange kaféer og kafébord og uteplasser. Men likevel så ser vi at flere og flere blir ensomt. Og ungdommen, når vi spør dem hva det er dere vil ha, så er det blant annet enkle installasjoner som disse billige sandvolleyballplassene og billige plasser hvor de kan treffe venner eller se på vennene spille eller gjøre noe annet. Og dette håper jeg dere vil også få inn i dette prosjektet. Og vi har store utfordringer med dette. Dette har jeg snakket om før, og jeg skal ikke si så mye om det, men vi alle vet det. Dette eldrebølgen som kommer, den skaper store muligheter for oss. Det betyr at det er veldig mange av oss over 50 som har råd og list til å komme ut i det offentlige rom, hvis det offentlige rom er tilrettelagt for oss. Og det betyr at man må ha de gode møteplassene, men man må også ta hånd om det som skjer innendørs, så at vi får det forhold mellom hva som skjer på første etasjen og andre etasjen, og hva som skjer ut i det offentlige rom. Det vi sliter med i Arendal, og det dere kommer til å slite med, er at noen vil si at det går ikke an å få publikumsorientert virksomhet i første etasje på gateplan. Det ser vi i prosjektet i Tønsberg, Sandefjord, overalt, rett og slett. Det blir alt, og i København ikke minst, det blir boligblokket som begynner i første etasjen og går hele veien opp. Eller at du får kontorbygninger som begynner i første etasjen og går hele veien opp. Det har vi i Arendal på Havnegården og Urekebygget. Det er ikke en leilighet i de to prosjektene. Og det er noe som kommunen må styre. Dere må rett og slett legge inn de begrensninger og de mulighetene, de utfordringer, det å ikke høre på folk. Jeg skal vise dere noen eksempler på hva man kan ha i første etasjene. Og det kan gå noen år, selvfølgelig før du får den aktiviteten i første etasje. Men jeg mener det er bedre at du får for eksempel en arkitektkontor i første etasje, enn at den arkitektkontoret er i femte etasje. Hvis det alternativet var en bolig i den første etasjen. I Drammen så har de vært veldig flinke. Her er det masse aktivitetene i første etasjene, og det er det som bidrar til at det er artig og spennende å være der. I London så
fikk jeg en eksempel her fra en kollega med. Her det en sykkelreparatør som har en første etasje langs kanalen. Og som en del av den sykkelvirksomhet så har de lagt ut noen bord og stoler, og de tilbyr kaffe og litt å spise til en veldig billig penge. Den type virksomhet har ikke råd å betale de kvadratmeterprisene dere kommer til å operere med her nede. Men da må man rett og slett finne ut hvordan kan vi få de til å være der. Hvordan kan vi få de aktivitetene som ellers ikke man finner i byen lenger, tilbake til sentrum. Og når jeg var i Sevilla i fjor, så ble jeg helt overrumplet. Jeg gikk langs en gate, og der var det masse bilbutikker i første etasje. Og disse har vi nå avvist opp til Sørlandsparken og Stoa og så videre, og det er for så vidt helt greit. Og i Berlin, det mest eksklusive hjørnet i Berlin sentrum, det av en bilbutikk. Det er selvfølgelig veldig flotte biler de selger der, men de også har vanlige biler, og det var noe jeg vil ikke si at vi skal flytte inn bilbutikkene inn i første etasjene her, men det bare viser at man kan få noe til. Dere selger båter her, kanskje en båtbutikk i første etasjen ville vært bedre å ha det her enn oppe på en industriområde. Jeg går mot slutten nå, og jeg vil gjerne vise dere også et veldig interessant prosjekt, fordi det som alle våre prosjekter har, de har også en første etasje, men de også har en tak. Hvordan bruker vi taket? På et prosjekt jeg så tidligere i, jeg tror det var i juni i år, jeg var i London og ruslet rundt med en arkitektvenn, og vi kom bort i dette prosjektet her. Det er en gammel industribygg. Den ligger dessverre ikke ved sjøen, men den ligger inne i en gate. Og den første etasjen har blitt kaféer, det er for så vidt greit nok, den oppskriften kjenner vi alle til. Men når man går inn i huset, det var et lite plakat som sa roof garden. Og så tenkte jeg, det er alltid artig å komme opp på en roof garden. Og så fant jeg den her gode sitat fra Jan Gehl. God birom, altså en bra feste. Du får lyst til å oppholde deg lengre enn planlagt. Så gikk vi opp på den roofgarden. Det var ikke heis dessverre, for dette var en gammel bygg. Og det så slik ut før. Dette er nabobygget. Slik så det ut. Og slik ser de aller fleste av vår tak ut. Og jeg håper ikke deres tak her nede kommer til å se slik ut. De rullet ut noen plastikgress. Og så har de satt ut noen møbler. Og så er det et lite hagebord, 2 kvadratmeter, som har øl og vin, kaffe. Og i løpet av de 5 timer vi var der, vi skulle bare stikke opp og kikke, så blir vi lengre og lengre, og det kom flere og flere mennesker. Og til slutt, jeg tror det var 500 mennesker der oppe. Og hvis dere legger merke til det bildet der, så har de også en kino skjerm bakus der, så om kvelden så viser de film der også. Og dette var utrolig artig, veldig billig, veldig spennende og en fantastisk møteplass. Så det dere må virkelig holde hånd om, på samme måte som vi prøver i Arendal med de prosjektene våre, det er å få den samblandingen, den samlokalisering, og man får lag på lag med aktiviteter. Få inn skole, få inn barnehage, få inn det du kan, så at det blir folk i alle aldersgrupper. Det blir aktiviteter døgnet rundt. Og så har dere den her rare statistikk. Det er kanskje noen år gammel, men uansett, kun 1,1% av folk i Grimstad bor i blokk eller bygg. Så dere har en enorm etterspørsel etter leiligheter og biboliger. Og dette prosjektet her, hvis ikke det bor, hva skal vi si, 500 mennesker, minst, kanskje 1000 mennesker her nede, så tror dere ikke får liv i første etasjene, og dere får ikke liv i gamle byen. Og så har dere disse mellomrommene med flott byrom,
og de skal brukes. Da skal det være trygt, og det skal være trivelig. Og da må det være mange som både jobber her, og som bor her. Og andre som har sin daglig gjøremål her. Vi prøver nå å få en barnehage på Torvet i Arendal. Vi møter en del motstand. Men vi også møter veldig mange som sier, det trenger vi. Vi jobber i byen, vi bor i byen, men vi må kjøre våre barn ut av byen til barnehage. Hvor er barnehagene? Er det mulighet å få en barnehage her nede, for eksempel? Kan dere flytte noe av virksomheten fra universitet her nede? Kan dere få en studentboliger? Vi må se disse 10-åringene ned i Grimstad sentrum på en eller annen måte. Så disse tingene må dere virkelig ta hånd om og ha fokus på. Takk for oppmerksomhet, og jeg ønsker dere lykke til videre.